Det går bra. Ja. Ok. Ja. Først av alt så har jeg en liten opplysning, og det at neste gang som jeg har tale her, det vel om et par uker, så begynner vi en gudstjenesteserie her over apostlenes gjerninger. Og mer opplysninger om dette kommer på Facebook. Dere jo på Facebook. Og kanskje internett i løpet av den kommende perioden. Ja, kjære venner her i salen. Alle de som lytter på radio akkurat nå. Og de som ser på dette live på internett. Jeg tenker da spesielt på mine kjære venner i Lofoten, som vi i løpet av 12 år har fått helt innsydd på hjertet. Jeg lurer på om dere kan gi dem en applaus. Ja. Herlig. Nå er det kanskje ikke så bra å... Og bare snakke om det stedet som man har vært på før som pastor, det kan virke kanskje som at man ikke slipper helt tak i det gamle stedet. Men det kommer vi nok aldri helt til å gjøre, og det kommer vi aldri til å gjøre med Bergen heller. Det er nå en gang sånn at vi blir satt til å være pastorfamilie på et sted. Vi blir bedt om å elske det, vi blir bedt om å jobbe hardt, vi blir bedt om å be og arbeide for menneskers frelse, og sammen danner vi team som kommer tett på hverandre, og vi er svært knyttet og glad i Lofoten, og jeg tror at dere som er her i Bergen er glad for det. Dere er glad for at vi ikke er kjeppjager fra sist menighet. Men dere kan gjerne fortsette å be for oss som en familie, for vi har valgt å komme hit fordi vi tror at Gud har kalt oss til det. Men vi ønsker også at dere skal be for Lofoten. Be for Adventistkirka der oppe og for planene som de har der. Be for den nye pastoren som skal komme der om ett år. Be for lokalsamfunnet der oppe som har så utrolig flotte mennesker. Amen. Vel, i det siste så har vi i hvert fall tatt store beslutninger. Månedene og dagene, og nå er vi her. Gulp. Anne-Barth og jeg, vi har gått noen turer sammen, og vi har gått opp her i fjellet. Vi har sett ned på byen flere ganger, og hun er jo herifra. Men Bergen er en stor by. Ikke bare har du Bergen, men du har store områder, hundretusener av mennesker boende rundt. Du har trafikkrush. Du har, jeg vet ikke om, bompenger, har du vært borte i det? Flere kjøpesenter. Ikke bare ett. Et vanvittig høyere antall med nye mennesker som man støter borti hver dag. Og vi tenker... Gud, hva vil du med oss her? Gud, hva vil du? Og dette spørsmålet, det er ikke nytt. Dette spørsmålet er ikke vi alene om å stille. Dette spørsmålet har også du stilt. Og kanskje du spør akkurat nå, Gud, hvordan, Gud,
Vil du lede meg videre? Og jeg håper du finner ut av det. Og noen ganger så kan vi gjerne si ut i lufta, jeg skulle ønske at Gud viste meg hva jeg skulle gjøre. Men så har han gjerne vist det da, og så liker vi ikke alltid svaret som han gir. Jeg leste en historie om han karen som var uheldig og falt ned. En fjellskrent. Jeg har hørt mange varianter av denne historien her. Men du vet hvordan det går. Han detter ned denne fjellskrenten, og så er det den der greina som stikker ut av fjellet. Den klarer han å nå, sånn akkurat. Og mens han henger der, vet du, og knoklen er helt kvite av at han må henge der, han er skikkelig redd. Nedenfor han så er det et stup, og den, rett ned for han så er det en tjukk tåke. Og han bare roper opp til Gud, Gud, jeg trenger din hjelp, jeg trenger at du forteller hvordan jeg skal komme meg ut herfra. Berg meg. Og så hører han en stemme ovenfra. Og det er Gud da. Og Gud sier, hvis du vil bli berget, så må du slippe taket. Hva sa du? Slipp taket. Jeg hørte ikke. Slipp taket. Hvorpå denne mannen, han lukker sine øyne, ser ned i avgrunnen igjen. Det er tjukk tåke under ham. Han ser ingenting, og så ser han opp igjen, og så roper han, du, er det noen andre der oppe som kan hjelpe meg? Vi skal i dag cirka 2400 år tilbake i tid til en kar som arbeidet som munnskjenk. Munnskjenk, det var ofte en veldig viktig person i de gamle dager. Munnskjenkens oppgave, det var å smake blant annet om kongens mat var forgiftet. Kongen hadde ofte rivaler om tronen, og det var også mange som ønsket kongen død. Så der kom munnskjenken inn i bildet. Det er jo også litt av en jobb. Og det høres ikke ut som en fast stilling, hvis du forstår hva jeg mener. Jeg synes jeg leser stillingsannonsen. Prosjektstilling som munnskjenk ledig. Gode pensjonsordninger. Faktisk så ser det ut som at munnskjenken som regel klarer seg, at det går bra med ham. Og det at kongen hadde lagt sitt liv i munnskjenkens hender, det ga munnskjenken ofte en sånn spesiell tillit. Og ofte var munnskjenken kongens rådgiver. Han kunne til og med være statsminister. Og i vårt tilfelle her, så er det jøden Nehemja som er munnskjenk hos kong Artaxerxes. Og det er jo fordi han var til å stole på. Han kom nær kongen. Han måtte ha hatt en spesiell karakter for å bli valgt ut til dette yrket. Men Nehemja, han var langt hjemmefra. Han var i borgen Susa i Perserriket, langt unna Jerusalem. Og en gang så er det at Nehemjas venner reiser da til borgen Susa. De har kommet fra Jerusalem. Og så besøker de Nehemja der. Og så er det at Nehemja spør de, du, hvordan går det der i Jerusalem?
Og så er det da at de sier, vel, det går ikke så bra. Muren er fremdeles i ruiner. Og det betyr ikke så mye for oss i dag. Men i gamle dager så hadde hver by som hadde murene nede, de hadde problemer. Tyver kunne komme inn. Fiender kunne bare komme og sveipe med seg alt godset. Når murene var nede, så kunne alle komme inn. Ikke bare materielt sett var dette dårlige nyheter, men også åndelig var det dårlige nyheter. For det fortalte alle omkringliggende nasjoner at Jahve, Gud i himmelen, han er utspilt. Muren er i ruiner. Når Nehemia ser det her for seg, hvordan muren er i ruiner, så faster han og gråt. Jeg tror du kan si mye om en person når man vet hva som rører den personen til tårer. De aller fleste av oss, de vil på et eller annet tidspunkt gråte av personlig smerte. Husk en gang, jeg klemte fingrene mine. Har du prøvd det? Det er noe av det vondeste smerten jeg har opplevd. Jeg slåss med Sven Inge, som tidligere pastor her. Kanskje jeg ikke burde si det. Men han prøvde i hvert fall å dytte meg inn i dusjen, og så var det da at jeg holdt meg fast da, i to dørkammer. Og han romkameraten på den ene siden, han syntes det var så mye bråk at han slengte igjen døra. Så fingrene mine var her, og han bare slengte igjen døra sånn. Og så var det at tårene piplet. Men vi alle sammen kan gråte av personlig smerte. Men når en mann eller dame er empatisk og gråter for andre, så er det uvanlig. Og det at en mann eller dame gråter fordi at Guds rykte blir ødelagt, det vil jeg påstå er en sjelden opplevelse. Han Billy Graham, han sa det at «The Christian life is not a constant high. I have my moments of deep discouragement. I have to go to God in prayer with tears in my eyes and say, oh God, forgive me or help me.» Han sier her, kristenlivet, det er ikke bare en sånn konstant høydeopplevelse. Noen ganger så har jeg mine øyeblikk der jeg er dypt skuffet eller dypt mismodig. Jeg må gå til Gud i bønn med tårer i øynene mine og si, Gud, tilgi meg, eller Gud, hjelp meg. Så det er altså Billy Graham. Det er sånn at vi alle sammen har et spørsmål. Hvor vil Gud at vi skal gå? Spesielt unge mennesker som har en utdannelse som de må ta. Folk som er på flyttefot, folk som er i ferd med å etablere seg. Hva er det som er Guds vilje i livet mitt? Er det bare pastorer som får et kall? Hallo? Nei. Jeg kan ikke gi deg detaljene i livet som Gud har lyst til å gi deg. Jeg vet ikke engang hva livet mitt vil bringe nå de neste dagene eller ukene, og i hvert fall ikke de neste årene. Men én ting vet jeg. Guds vilje med livet mitt er først og fremst at jeg skal være glad i Gud. Amen. Og Nehemia var glad i Gud. Han fikk ikke et sånt profetisk syn om natta som de andre store Guds menn. Han fikk ikke en engel på besøk. Han ble ikke løftet opp etter håret. Nehemia
var bare glad i Gud. Det var hans kall. Det var hans stikkord på at nå skal jeg gjøre dette. Det er ikke alle som ser miraklene fra Gud så voldsomt tydelig. Men der sier Jesus, kom med fingeren din og se mine hender. Kom med hånden og stikk den i min side. Vær ikke vantro, men troende. Min Herre og min Gud, sa Thomas. Jesus sier til ham, fordi du har sett meg, tror du. Salige er de som ikke ser, og likevel tror. Nehemja, han trenger ingen mirakler for å ta en bestemmelse. Han kjenner Guds vilje, for han kjenner Gud. Han vet at han nå skal slutte jobben midlertidig for å dra til Jerusalem. Og Nehemja hadde tre ønsker framfor kongen. Det ene er at han fikk lov til å slutte midlertidig jobben, at han fikk dra til Jerusalem for å bygge opp muren. Det andre var at han fikk beskyttelse og fritt leide fram til Jerusalem. Og det tredje var at han skulle få materiale da, til gjenoppbyggingen. Litt artig detalj. Hvis du uttrykte tristhet foran kongen i de dager, kunne du miste hodet. Og det vil jo jeg si en motivasjon for å gå rundt og være ganske blid. Men Nehemja valgte allikevel å være ærlig. Han valgte allikevel å uttrykke sine følelser for sin konge. For han visste hva Guds vilje var med livet. Og miraklet var at kongen godtok det. Og Nehemja skriver at min Gud holdt sin gode hånd over meg. Gud var med meg. Han drar fra borgen Susa med militær eskorte, og når han endelig kommer fram om natta, bare for å sjekke hvordan det står til, så er det sånn at det er ikke bare noen få sånne huller i muren her og der. For når fienden kom inn i Jerusalem, for det første så laget de det hullet som de skulle inn i, sant? Men på veien ut så bare dro de med seg murene og bare raste det ned helt fullstendig. De brente portene, og de ødela alt for å ydmyke jødene. Men viktigere, de ødela det for å ydmyke jødenes Gud. Og Nehemja, han går på tur i disse revne bygningsmassene, og det knuser han. Og vi ser for oss liksom hvordan han ligger der og ber hele natta. Vi ser for oss hvordan han bare ber om overnaturlig hjelp, og så renner dagen opp. Og i Nehemja kapittel 2, vers 16 og utover, så leser vi om det som Gud har gitt han å si. Det står der, forstanderne visste ikke hvor jeg hadde vært, eller hva jeg foretok meg. Jeg hadde enda ikke nevnt noe om dette til jødene, hverken til presten eller stormennene, forstanderne eller de andre som hadde med arbeidet å gjøre. Men nå sa jeg til dem, dere ser hvor dårlig det står til med oss. Jerusalem ligger i ruiner, portene er brent. Kom, la oss bygge opp igjen Jerusalems mur, så vi ikke lenger skal være til spott og spe. Og så fortalte jeg, sier han videre, hvordan min Gud hadde holdt sin gode hånd over meg, og hva kongen hadde sagt til meg. Da sa de, vi vil gå i gang med å bygge. Og de tok fatt på det gode verket med full kraft. Wow! Vi setter i gang! Det her skal vi klare! Men det er bare det at man bygger ikke 4-5 kilometer mur sånn på en dag. Og Nehemja, han hadde forventet at det ville bli motstand, og motstanden kom.
Og den kom i form av kritikk og trusler. Nehemia 2,19. Men da Sanballat fra Bet-Horon, tjenestemann Tobia fra Ammon og araberen Geshem hørte dette, spottet de oss, viste oss forakt. Hva er det dere gjør? Vil dere gjøre opprør mot kongen? De sa til sine frender og til stridsmenn i Samaria, hva er det disse usle jødene driver på med? Skal de få lov å gjenreise muren? Skal de få offre og fullføre verket i dag? Kan de blåse liv i steinene som ligger i grushauger på branntomten? Ammonitten Tobia. Som sto ved siden av ham, sa, la dem bygge så mye de vil. Bare en rev, og dette er humor da, bare en rev hopper opp på steinmuren deres, river han den ned. Og det vi må huske på, det var det at disse jødene som bodde i Jerusalem, de hadde svært lite stolthet igjen. De hadde aldri sett murene være oppe. De hadde levd med revne murer hele tiden. Hvorfor skulle de klare å få til noe som de aldri hadde sett før? Og så er det at Nehemia svarer. Da svarte jeg, himmelens Gud, vi lar det lykkes for oss. Vi som tjener ham vil gå i gang med å bygge, men dere har ingen del og ingen rett i Jerusalem og får ikke noe ettermæle her. Det er noen som har sagt at det bygges mange statuer over mennesker som har oppført store bragder, men aldri har en kritiker fått reist opp en statue etter seg. Kofi Annan, en av de mest innflytelsesrike generalsekretærene i FN, han gikk på skole i Ghana som ung gutt. Læreren holdt fram et hvitt papir med en svart prikk på. Og så spurte han, hva ser dere? Spurte læreren. Og de svarte, en svart prikk! Så sier bare læreren, det er akkurat den mentaliteten som dere ikke må ha. Ser dere ikke den rene hvite flaten rundt? Du har mange som sier dette. Dette går aldri. Jeg skjønte at det kom til å gå galt med en gang jeg så dette prosjektet. Jeg liker ikke den musikken. Jeg liker ikke nye ting. Jeg liker ikke de nye lysene. Jeg liker ikke de nye høyttalerne. Jeg liker ikke alt dette nye. Jeg liker det ikke. Jeg liker det ikke. Da jeg holdt på å jobbe inne i kirka i Lofoten, det var et stort byggeprosjekt. Jeg var tilfeldigvis alene akkurat der. Så kom det inn en person. Og mens jeg holdt på å tørke støv eller et eller annet sånt, så kom han inn og han ristet på hodet. Så bare sa jeg til han, ja, du rister på hodet, ser jeg. Så bare så han på meg. Jeg syns synd i deg. Jeg syns synd på dere her i menigheten.
Da kommer til å dø ut uansett. Ser du at det du gjør ikke nytter? Og det jeg sa til han, det var følgende. Kom deg ut av kirka. Der nede hovedveien. Du skal ikke være her inne. Litt tid etterpå så kom det en god venn av meg som ikke var medlem av kirka. Og når han kom inn og så på det her greiene her, og det var stygt inne i kirka, ok? Det var støvete. Det gikk ikke an å ha gudstjeneste der. Men han karen som kom inn, han sa, oi, ja, det her blir fint. Denne kirka, den blir utrolig fin når den blir ferdig. Det kommer til å bli så bra. Vi må jobbe med klokskap. Sant? Vi må tenke før vi gjør ting. Og takk til alle som minner oss om at nå må vi tenke etter før vi gjør noe. Men her i menigheten vår i Bergen, så er det en ting jeg håper at vi kan ha. Og det er en entreprenørånd. Amen. En skapende ånd. En byggende ånd. En dette kan vi klare ånd. En Gud kan føre oss til seier ånd. Amen. Og Nehemia, han kunne gått inn i en stor krangel med den personen som prøver å psyke ned arbeidet, men han hever seg over det. Og han sørger heller for å bruke energien på å oppmuntre arbeiderne som jobber med muren. Og det gjorde han på følgende vis. Han tok fullt av folk hjem til seg i det huset som han hadde der. Og så lagde han regelmessig fest hjemme hos seg. Og han slakta okser, sauer, fugler. Han hadde rikelig med vin av alle slag. Og Nehemia skriver til og med at han bekostet det selv. Og han sørget for å ta ut lite i lønn, sånn at ingen skulle ha noe å si på motivene hans. Han var der og jobbet sammen med arbeiderne som reiste muren, selv om han ikke trengte det. Fest. Dere som kjenner meg vet at jeg liker å gå på fest. Og det er litt interessant å legge merke til at fest blir brukt for å muntre opp arbeidere. Før i tiden, i flere av våre menigheter, så var adventistene eksperter på fester. Oh yeah! I Lofoten så hadde man fester veldig ofte før i tiden. Og fest, hvis du går og leser i Bibelen, så ser du at fest er et bibelsk prinsipp. Men på tross av alle disse festene, så var det at motløsheten snek seg inn hos arbeiderne. Ryktene hadde det sånn at de kom til å bli angrepet, og de begynte å bli trøtte. Folk i Judea sa, kraften svikter hos bærerne. Det er for mye som ligger i grus. Vi orker ikke lenger bygge på muren. Og dette er ikke snakk om bare en fysisk utmattelse. De
De er redde. De føler seg utsatt og alene. Og når jeg leser om bærerne, at jeg leser at kraften svikter hos bærerne, det er for mye som ligger i grus, så kjenner jeg det på kroppen. Jeg har besøkt så mange adventistkirker og andre trossamfunn i mitt liv. Og det de forteller om, det er tordenskjoldsoldater. De forteller om at de er så få som gjør noe. De forteller om en utmattelse. De forteller om at de er slitne. De føler liksom at de må bære alt. Og arbeidet som de har, det er såkalt open-ended. Sant? De på en måte, de vet ikke hvor de skal begynne, og de vet ikke hvor de skal slutte. Og jo mer du gjør, jo mer forventes. Den er litt interessant. Å, vi er så takknemlige for det du gjør. Å, det er så fantastisk det du gjør. Kan du gjøre det her også? Ja da. Å, det er så fantastisk det du gjør, men kan du også gjøre dette? Vet du hva? Nei, det kan jeg ikke. Hvorfor ikke? Folk i Judea sa, kraften svikter hos bærerne. Det er for mye som ligger i grus. Vi orker ikke lenger bygge på muren. Og så er det at det fantastiske skjer i denne teksten. Og jeg er glad i de der overraskelsene som Bibelen gir. Plutselig så er det at ved siden av de som jobber på muren, så er det at noen kommer opp, og de har våpen i hånd. De har rustninger på seg. Og de ser, jeg er ikke alene lenger. Det er et fellesskap ved siden av dem. Så de jobber der på muren. De har våpen i hånd selv. Men så, der ved siden av, så er det en bror. Og han står der, klar for å beskytte. Og sånn jobber de videre. Under sine brødres beskyttelse. Jeg håper at vi her kan dyrke en kultur som beskytter de som bærer. Jeg håper at vi kan oppleve her at vi er der for hverandre. At vi kan be for hverandre. At vi kan ta vare på hverandre. For dette arbeidet som vi holder på med, det er så viktig. Du skjønner, muren er nede. Og den muren er så lang. Det er som en sånn open-ended oppgave, en sånn oppgave som aldri tar slutt nesten. Og vi skal begynne å jobbe på det her. Og dere har gjort det lenge. Men jeg håper at dere kan oppleve at dere er der med brødrenes beskyttelse. Vi trenger brødrenes beskyttelse. Vi trenger søstrenes beskyttelse. Når vi skulle gå i gang med dette byggeprosjektet i Lofoten, så var det at vi hadde fått full klaff. Vi hadde fått hjelp av Maranata i USA. De skulle komme og bygge for oss. Og de skulle komme 30 stykker, og så skulle de komme til Lofoten, og så skulle de begynne å jobbe da på denne kirka. Og min kjære, kjære mor, hun dro til Hurtigrutekaia for å hente en 3-4 av disse arbeiderne som skulle jobbe der. Hun hadde sett for seg
ganske unge, sterke mennesker som virkelig skulle gjøre en innsats. Men der på hurtigruteleideren da, så er det at de kommer nedover. Og mamma tenker, herlighet. Hvordan skal de få gjort noe? Og alle gikk og satte seg. Thank you very much, it's so nice. De satte seg i bilen til mamma. Og mamma, hun bare kjørte apatisk videre med disse ombord. Men så bare svingte hun inn i en busslomme og så bare sa hun, we have to pray. Hvis dere bare så det som disse eldre menneskene klarte å bygge. Fantastisk. De var der. De jobba. De sto på. Det var blodflekker på muren. Fordi noen tok sånn spesiell medisin som gjorde at huden var tynn. Og han var murer, han som holdt på. Og du bare så hvordan disse blodstripene var oppover muren. Det var helt forferdelig. Det så ut som et blodbad. Men de bare sa, we're gonna build you a nice church, pastor. Vi skal bygge deg en fin kirke. Vi skal gjøre det her. Jeg hørte faktisk at noen av de som var med på det her verket da, dette var det siste prosjektet de skulle gjøre i sitt liv. Jeg hørte, det var en kar som jobbet på Vatneli. Han var dødssyk av kreft. Han bare holdt på å legge fliser. Jeg har bare lyst til å gjøre dette før jeg dør. Nå, det ble fint, og de var der for hverandre. Vi gjør ikke det her for oss selv. Guds murer er nede, hans rykte er ødelagt. Men han kaller oss da. Dere syns kanskje synd på meg, som er pastor her. Jeg syns synd på deg. Neida, jeg gjør ikke det. Vi skal kose oss. Men Gud kaller oss til å bygge. Han kaller oss til å feste. Ha det godt. Han kaller oss til å beskytte hverandre. Det er stort arbeid vi skal gjøre. Må Gud være med oss. La oss be. Kjære Far i himmelen, jeg ønsker å takke deg for at du kaller oss til dette store verket her. Og så ber jeg, Far, om at du må gi oss en byrde. Jeg ber om at du må gi oss en klokskap. Jeg ber om at du må hjelpe oss til å ha det godt sammen. Ta vare på hverandre. Sånn at vi i fellesskap plutselig ser en mur som er ferdig, som ærer deg. Jesus, ditt rykte ligger nede blant nasjonene. Og mange ganger så kjenner vi på et sånt, hvordan skal jeg gjøre alt det her? Men hjelp oss til å stille oss ved siden av hverandre på muren. Sånn at vi kan sette i gang med arbeidet og få fullført det. Takke deg, Jesus, for det du har lært oss i dag. I ditt navn vi ber. Amen.